her er vi ferdig med et ord. Vi har skrevet god, eller valgt god. Da skal vi i mitt eksempel her få opp morgen, natt, jul, for eksempel, som eksempel. Nå snakker vi altså om etterfølge nå. Det er det enkleste. Så har vi et annet problem. Vi er i et ord, G. Vel, da vil jeg si foreslå ord som begynner på G. I det eksempelet. Og vi skal foreslå de mest sannsynlige ordene. Ikke gravemaskin, men god og gratulere, og så videre. Og da går vi gjennom listen og finner ut hvilken ord begynner på G. Av disse ordene, hvilken skal vi prioritere? Hvilken har høyest frekvens? Hvis brukeren har brukt det ordet ofte, så vil vi bruke brukerfrekvensen. Hvis ikke den finnes, hvis den står på null, finnes brukeren aldri skrevet ord på G før, så bruker vi ordlistefrekvensen. Sånn ville jeg gjort det. Hvis vi skulle lage det her, så starter vi ikke med noen norsk ordliste. Vi har ikke den tilgjengelig. Kan hende du finner den på nett. Hvis ikke vi finner den på nett, ikke tilgjengelig, så starter vi med en ordliste som vi bare legger inn noen ord i. Og da har vi bare én frekvens, og det er brukerfrekvensen. Og hvis brukeren aldri har skrevet ord på G, vel, da kan ikke vi foreslå noe her heller. Så la oss si at vi gjør det på den måten. Vi har ikke noen norsk ordliste. Så vi sier at vi har bare én frekvens, og det er brukerfrekvensen. Og ordlisten bygges opp etter hvert du bruker telefonen. Vi sier at hvis du laster ned vår app eller bruker vårt system, så starter du med en tom ordliste, men etter kort tid så vil den være tilpasset din bruk. Sånn, vi forenkler litt. Vi har ikke noen sånn startfase. Så mest sannsynlig er det altså høyest frekvens. Og så må vi på en måte takle det problemet med nye kontra gamle. Så jeg bare skriver det her. Yes, det er det ene tilfellet, men vi har et annet tilfelle her. Hva hvis brukeren har skrevet hva er likt H O H ligger ved siden av G-en på tastaturet. Han skriver H O. Vi går inn i ordlisten og finner ingen ord på H O. Men vi finner et ord på G-O. Skal vi da foreslå god? Litt av poenget her er at når du bruker et sånt online, altså skjermtastatur, så skriver du, trykker du feil. Og litt av poenget er at selv om du har skrevet H-O, så kan den likevel foreslå god, så du kan rette opp feilene dine. Ok, hva må vi gjøre her da? I ordlisten, hvis jeg ser på denne her, altså, vi skal foreslå ord. Foreslå ord som har O som andre bokstav. Selvfølgelig, nå skriver jeg G her og O her. Men jeg synes det er mye enklere å relatere meg til et konkret eksempel, og så heller passe på å generalisere den. For jeg vil jo ikke sjekke om det er i programmet om det står O som andre bokstav. Men det er poenget mitt. Jeg har en O-liste, og i O-listen står det god. Og så nå vet jeg at det finnes, et O på H-O, hode, så vil jeg foreslå det, kanskje, hvis brukeren har skrevet det før. Men jeg finner bare det ene, så jeg foreslår kanskje hodet her som et av de første alternativene. Og det er det eneste jeg finner på H. Men så finner jeg god, og det her har høy frekvens. Så jeg ser at brukeren ofte starter med å skrive god. Da er andre bokstav lik, så da kan jeg foreslå god her. Så vi kan ikke bare sjekke på første bokstav. Vi må også sjekke, men klart hvis første bokstaven gir oss mange fornuftige alternativer, så er vi fornøyde med det. Men hvis første bokstaven ikke gir så mange fornuftige alternativer, som at vi skriver H, så kan vi se på andre bokstaven er lik. Og likevel foreslå det ned i listen. Så vi må ha en rutine her, som går gjennom ordlisten,
sjekke på hva brukeren har skrevet så langt, H, G, hva vet vi, og plukke ut de mest sannsynlige ordene fra ordlisten. Det må vi implementere. Så nå har vi på en måte sett på den. Vi har sett litt på algoritmer, hva som er kravet. Nå kan vi kanskje tenke litt på implementasjon. Sånn, og så skal vi kanskje putte på programmering helt til slutt her. Vi skiller de. Men nå skal vi tenke litt på hva vi skal implementere det her. Ok, da for å trenge tavleplass, så visker jeg. Og så skal vi ta hver av disse tingene om igjen. Men da på et litt annet nivå her. Så vi er kommet ned hit omtrent. Vi vet litt om nå om hva vi er ute etter. Vi vet litt om hva vi skal løse det her. Men nå skal vi tenke litt på sånn mer implementasjonsdetaljer. Ok, ordlisten. Den skal ha et ord. Og den skal ha en frekvens. Kanskje vi skal dele frekvens i to. Vi kan ha siste. Hva skal vi løse det problemet? Problemet er dette her, god morgen, så blir god jul. Er det noen som har ideer på hva vi skal løse det? Altså når jeg spør selvfølgelig fordi jeg ikke har svaret selv. Hvis vi har en ren frekvens, det sier hvor mange ganger altså, ta god da, hvor mange ganger brukeren har skrevet det her. Men vi kan ha frekvens siste tre dager, for eksempel. Vi nullet etter hvert. Det måtte gjøre. Eller vi kan ha dato for når han brukte det her. Eller vi kan ha siste gang han brukte dette. Vi kan ha allmenn frekvens, hvor ofte dette ordet er skrevet av brukeren, og dato siste gang han brukte det. Da har vi en del. Det er en forenkling, men vi skal takle det her. Så det må vi ha i ordlisten. Og vi starter altså med en tom ordliste. Så må vi ha etterfølgende ord. Ja, vi putter på det her. Skal vi se, vi gjør sånn, og så ser vi O etter frekvens på det, og dato siste gang. Ok, eksempel, god, brukt 74 ganger. Dato siste gang, 14.10.13. Ord som kommer etter. Ja, problemet er selvfølgelig at spørsmålet, hva skal vi gjøre med ord som kommer etter? Det kan være mange ord som kommer etter god. God morgen, god jul, for eksempel. Helst skulle vi hatt en liste her til en ny fil. Så et O etter god. Så det er kanskje det beste. Eller vi kunne legge det inn her. Så her får vi et valg. Hvis vi legger det inn her, så vil god forekomme mange ganger her. Og så god morgen kommer her, og så kommer god en gang til, og jul en gang til. Så vi må gjenta de dataene. Og siden det er ganske mye data her, så er det litt dumt. Så jeg tror vi skal lage det her i en egen. Dette er ordlisten vår. Et eksempel, og her kan ordlisten stå morgen, og det brukte vi, har vi brukt 13 ganger, og siste gangen 14.10.13. Okay. Så det ordlisten var nedover, alle ord. Men så lager vi en egen ordliste for etterfølgere, og da har vi første ord,
For eksempel god. Neste ord. For eksempel morgen. Eller jul. Så har vi frekvens. Og vi har siste dato. Så for å ta et eksempel, i den filen her, jeg kan ta et eksempel her, så har vi altså, første ord er god. Etter god så kommer morgen. Brukt med mindre enn 13 ganger selvfølgelig. 8 ganger. For morgen kan ha forekommet uten god. Og siste gang kanskje var det 14 i 10. 13. En annen element av listen kan være god. Etter god har vi fått jul. Det er brukt 4 ganger, og siste gang var 22. i 12. 12. Så da valgte jeg, i stedet for å dytte den informasjonen etterfølger nå inn i ordlisten, putte det inn i en egen etterfølgerliste. Fordelen er at jeg trenger ikke gjenta disse gode data mange ganger, for de står her for seg selv. Når vi er midt inne i et ord, skal vi bruke denne. Vi skal finne ut hvilket ord som ligner, som brukeren har skrevet, som ligner på det her. Så vi må lage en sånn lignende funksjon. Altså, hvilket ord? Ord i ordlisten ligner på det brukeren har tastet inn. Så der kan vi se på, er de første bokstavene like, eller er det andre bokstavene som like, alt det vi snakket om i sted. Ok, så vi har en ordliste, vi har en etterfølgerliste, vi må lage en eller annen lignende funksjon implementert på denne måten. Og så er det det siste, det er etterfølgende ord. Neste O-funksjon, og den er egentlig veldig enkel. Det er bare finn det de ordene i etterfølgerlisten for dette ordet. Som er høyest, som er, jeg skriver mest sannsynlig, for det må vi tenke på hva vi skal implementere. Ok, så hvis brukeren har skrevet god, så går vi inn i listen her, finner ut at morgen er en etterfølger til god, jul er en annen etterfølger, morgen har høyere frekvens enn jul, og vil da bli foreslått først. Eller skal vi si, la oss si at vi nå kom frem til 21. i 12. 13. Og god jul blir brukt den 20. i 12. 13. Den er brukt med frekvens 4, den er brukt med frekvens 8, den er det lenge siden vi har brukt, den har vi nettopp brukt. Skal vi prioritere denne? Sannsynligvis er det riktig. Så når vi sier mest sannsynlig, det er altså sist brukt, den siste, om no, og siste dato er like. Altså, eller vi skal være helt presis. Mest sannsynlig, det er høyest frekvens, nei, 1. Dersom avstanden mellom dagens dato og siste dato, sist brukt dato,
er liten, velger vi denne først. I denne. Først, ellers, frekvens. Så hvis alle, det er lenge siden vi har brukt telefonen, så vil vi velge de med høyest frekvens. Men skrev vi god jul i går, så vil vi velge god jul i dag, selv om god jul har lavere frekvens enn god morgen. For vi innser at vi har kommet inn i en ny situasjon. Men her ser du, her formaliserer vi. Vi er ute etter å gi brukeren de mest sannsynlige alternativene her, men så må vi definere det på en praktisk måte, og det er min definisjon. Men vi kunne definert det på en annen måte. Det er mulig at Samsung eller de som lagt Android har definert det her på en annen måte. Jeg vil jo si, hvis jeg skulle lage den implementasjonen for Samsung, så ville jeg gjort akkurat det vi har snakket om nå. Men i tillegg ville jeg hatt litt sånn, som sagt, hvis du begynner å skrive, hvis jeg skriver 1 i dag, og vi har en dato som begynner på 1, så vil jeg foreslå dagens dato. Det kan hende jeg skal skrive noe annet. Men det er i hvert fall et av de forslagene jeg vil skrive. Skriver han 16, så vil jeg prioritere dagens dato veldig høyt. Altså 16.10.13. Skriver han 17, så vil jeg prioritere morgendagens dato ganske høyt. For det er ofte snakk om de datoer litt frem i tid. Men det har ikke de gjort. Så de er litt sånn dum funksjon. De har bare en standard implementering som går på frekvens, ordlisteord og sist brukt. Nå er det sist brukt. For det er klart at du skifter her fra god morgen til noe annet, så vil han ta med det skiftet. Nå kan vi gjøre to ting. Vi kan begynne å tenke på programmering, men jeg har egentlig lyst til å sette meg ned nå og lage en liten i Word, en liten sånn behovsanalyse eller beskrivelse av det programmet her. Så vi kan se hvordan det her vil foregå. Så da tar vi det på lerretet, og så gjør vi det en gang til, for nå har vi bare, og det er akkurat sånn vi arbeider da. Ideelt sett så er du mer enn en, for da har du noen å diskutere med. Hvis du er alene, så må du diskutere med deg selv. Men når jeg skal gjøre sånn oppgave som det her, så står jeg foran tavlen på kontoret mitt, og så skriver jeg på tavlen. Hva er fordelen med å bruke, av og til skisserer jeg på papir, men jeg har litt følelse med å stå og gå tilbake og se på hva jeg har gjort. Det kan ikke gjøre hvis jeg skriver på papir. Hva er fordelen med å ikke bruke maskinen denne fasen? Jo, du kan tegne sånne bokser. Selvfølgelig kan du tegne sånne bokser i Word, men det tar lenge tid. Du kan skisse ting, og så kan du si NB. Du kan gjøre sånt. Du kan gjøre det i Word også, men det går fortere å gjøre det på tavlen. Så kan du lage piler mellom ting. Du kan lage sånne figurer som det her. Så det er som bruker en sånn skisseblokk, tror jeg er nyttig. Og ser du på arkitekter, så selv i dag mens de har all verdens 3D-program, så det første de gjør, er ofte å tegne en skisse på papir med blyant. For det gir deg en frihet som maskinen ikke gjør. Ulempen med det her er at det blir delvis uleselig. Du tar ikke med alt. Du hopper over ting. Så derfor kan det være lurt å lage en beskrivelse, nøye beskrivelse. Igjen spørsmålet, hvorfor gjør jeg det her nå? Nå har jeg ikke gjort det så mye før. Og svaret er at før har oppgaven vært mer oversiktlig. Det har vært enklere. Nå er det mer komplekst. Og hvis jeg begynner å programmere, så kan jeg risikere å måtte fjerne noen kode, endre på kode, og det er mye mer krevende enn å endre på notater. Og ofte har vi brukere, så vi skal diskutere det med, så vi lager noen liten behovsanalyse, og skal vi bruke den overfor kundene våre, overfor oss selv, finne ut har vi tenkt på alt, og når vi har alt klart opp i høyet, så setter vi oss ned og programmerer. Det er klart at med den erfaringen jeg har, så ville jeg nok begynt å programmere litt tidligere på en sånn oppgave. Men nå forsøker jeg å gjenskape den situasjonen vi er når vi skal lage litt mer komplekse ting. Så vi kan sette på denne her, hvis det blir dårlig lys, så får dere ta gardinen der borte. Og så skal jeg lage en PowerPoint. Nei, vi lager et Word-dokument som beskriver det her. Ok,
Da har jeg selvfølgelig den der feil Word-versjon. Det må jeg være godta. Inntastingssystem. Så det her legger jeg ut på nettet etterpå så dere har mål. Ja, må sikkert ta noe i gardiner der bak. Mål. Effektivisere. Inntasting på mobiltastatur. Som egentlig er et skjermtastatur da. Ved å 1. Foreslå O ut fra hva bruker har tastet. 2. Foreslå etterfølgende O. O ut fra siste O. Yes. Under 1 skal vi foreslå ligner på det brukeren har tastet. Dette kan være O som starter med de samme bokstavene. Eller som har tilsvarende har noen av de samme bokstavene som et O i O-listen. Det skal foreslå gis 4 forslag underveis. Disse 4 skal være de mest sannsynlige. Vi definerer et sannsynlig O som et O som det er et ord som er brukt nylig, som er brukt flere ganger før. De med høyest bruk vil bli prioritert. Du kan si, hvorfor skrev jeg ikke det på forhånd? Men jeg kunne ikke skrive det før vi har hatt den diskusjonen vi hadde på tavlen. Så den diskusjonen på tavlen er det som gir dataene her. Om brukeren trykker på et forslag, skal dette legges inn i teksten. Så har vi inndata. I første utgave skal ordlister og lister over etterfølgende ord bygges opp etter hvert som
som brukeren skriver. Men, ja. Men vi kan legge inn noen grunndata i ordlistene. Ja, det er bare sånn, altså, for å unngå at programmet starter uten data. Så vi kan legge inn et eller annet. Yes. Ordliste. Nå begynner vi å snakke litt mer om implementasjon. En tabell med tre felter. O. Frekvens. Yes. Etterfølge nå. Jeg tror jeg skal huske å save det her, så ikke vi mister et eller annet. Skeptisk til å kjøre på. Etterfølge nå, den skal bestå av foregående nå. Hva i all verden klarer han å gi? Da blir det bedre. Da lager han en liste. Altså dato for siste gang denne kombinasjonen er brukt. Så hvis det snakker om god morgen, så det er dato for siste gang god morgen blir brukt. Og da vil foregå nå være god, ord er morgen, frekvensen og så videre, og dato for siste bruk som vi snakket om. Yes! Så må vi tenke oss litt på hva vi skal løse programmet. Vi må registrere hva brukeren taster inn. For hvert tegn må vi plukke ut de fire mest sannsynlige ordene fra ordlisten. Disse presenteres som forslag. Altså i egne tekstbokser. Trykker brukeren på ett av disse forslagene, skal ordet her erstatte det ordet brukeren skriver på nå. Dersom forslaget er et etterfølge nå. Jeg tar pausen vi er ferdig med her. Og skal etterfølge nå, skal forslaget legges inn direkte i teksten. Bak i teksten.
Er dette her greit? Ja? Hva kom på en ting? Kanskje du ikke trenger egen ordliste for etterfølger? Kanskje bare høyeste kriterie på hvilket ord som skal velges? Ja, det da er et godt spørsmål. Men det kan hende jeg har skrevet god mange ganger. Og så har jeg skrevet gravemaskin mange ganger. Men det er ikke sikkert god gravemaskin i en god kombinasjon likevel. Sant? Så vi må vite hva, altså det er ikke nok at du kunne gjort det. Og du ville jo fått en slags idé, sant, at har du skrevet, men da vil det ordene være helt uavhengig av hva som kommer foran. Men når vi bygger setninger, så bygger vi setninger med ord etter hverandre, sant? Men du tenkte på at du bare bruker en ren frekvens, sant? Nei, jeg tenkte på at i stedet for en egen ordliste for det, så har du som et eget kriterie bare, at første kriterie for hvilket ord som skal velges er hvilket ord som kom før, at du ikke trenger en egen ordliste for etterfølgende. Men vi må vite hva som kom før god. Hvis jeg sier god morgen, sant? Mm. Så jeg kunne selvfølgelig lagt det inn etter god, og si etter god kom, er det morgen som kommer med høyest frekvens. Men jeg måtte lagt inn, jeg kunne gjort det. Altså jeg kunne i den ordlisten for god, ha plass til fire forslag som kommer etter god. Det er ikke mulig. Så i denne ordlisten her, så er ord, frekvens, data for siste bruk, og så er etterfølgende ord 1, etterfølgende ord 2, etterfølgende ord 3, etterfølgende ord 4. Det har vært fullt mulig. Sant? Men da må de hele tiden endre på de fire alternativene. Så det er nok like greit for meg å ha en egen tabell. Men det er mulig at vi skulle gjort det sånn, at vi skulle sagt at vi har plass til fire etterfølgende ord. Og frekvensen for hver. Det var jo den enkle her, altså på bruk dato. Når vi er så mye som fire tekstbokser. Ja, men den datoen er ikke samme som den datoen. Det er datoen for siste gang god morgen er brukt. Ja. Frekvensen, ikke den frekvensen. Nei, men så lenge du er så mye som fire tekstbokser, så rekner jeg med at morgen og jul, og antageligvis natt, kommer til å bli det første som bevis. Ja. Så du kunne lagt de der. Og da har du kunnet mokke det rett ned i. Nå må du lete her etter de fire. Men problemet her da er at du må vite hvem av de, du må ha frekvensen på hver av de. For å si at det kommer, at du sier det bare to da, er det god morgen, god jul, og så plutselig en som skriver god dag. Hvem skal du hive ut av jul og dag hvis du bare har plass til to, sant? Så må du vite litt om frekvensen. Og du kan jo hende, ja, så. Men de fleste skjermer i dag er en plass til fire forslag. Ja, det er fire forslag. Ja. Men her kan du ha mange, men problemet er at la oss si at du, vi gjør det enkelt, vi har bare to forslag, sånn? Og du har skrevet god morgen, god jul mange ganger, og så skriver du god dag, en gang. Så dag har jo frekvens på 1 for det første gang du har skrevet det. Og jul har frekvens på 10, og morgen har frekvens på 100. Ok, skal du da hive ut jul og legge inn dag? Problemet er at dag kunne hende vi brukt bare en eneste gang. Men i det systemet her, så trenger ikke du hive ut jul. Du trenger ikke hive ut morgen. Du kan legge inn dag, eller i vårt tilfelle det femte, sjette, sjuende alternativet. Det er masse alternativer her. Hvis de bygger seg opp til å bli sannsynlige, så vil de da komme med. Sånn. Så her har du plass til mange etterfølgende ord. Og så prosesserer du den listen hver gang, og finner de mest sannsynlige, og de presenterer du som de fire alternativene. Så har vi morgen og jul være der, men dag har muligheten til å komme inn som en sånn fra outsider, og erstatte de andre etter hvert. Ja. Så det er noe tryggere, og så er det en forslag til. I dag er det fire alternativer, men hva hvis det plutselig blir fem? Da må du begynne å endre på strukturen, men denne takler jo at du har ubegrenset antall alternativer. Så det er en litt tryggere struktur. Før vi tar pause, så er det en liten implementasjonsmessig detalj. Hvis vi skal ut på disken og hente informasjon hver gang, så kan det ta litt tid. Og det her må jo gå fort, ellers er det uten interesse. Så jeg tror nok at vi blir nødt til å lese inn disse tabellene til Hurtiglager.
og lage det rei, slik at vi har kjappere gjennomlesing. Men det skal vi se på i neste time. Da tar vi pause til 17:30, og så diskuterer vi det her. Og skal jeg helt til slutt skal jeg vise en veldig enkel implementasjon jeg har laget av det her.